Sitta här eller yttersta? Thank you.
nåde være med dykk og fred fra Gud vår Far og Herren Jesus Kristus. Vi er samlet her for å ta avskjed med Johannes Brunjulf Thue. Sammen vil vi overgi han i Guds hender og følge han til siste hvilestaden. For så elsker Gud vær at han gav sønnen sin, den enbårne, så hver en som tror på han ikke skal gå fortapt, men ha evig liv. Gud sier i sitt ord, kall på meg den dagen du er i nød, så vil jeg frie deg ut, og du skal gi meg ære. Og da synger vi på første salmen på arket, og leve det er å elske. Herre, du har vært en bostad for oss i slekt etter slekt, før fjellet vart fødde, før jorda og væra vart til, fra evig til evig er du Gud. Du lett mennesket bli til støvatt og sier, menneskebarn, vend attende, for 1000 år er i dine øyne som dagen i går, da han for framom, eller som en nattevakt. Lær oss å telja våre dager, så vi kan få visdom i hjertet. Johannes Brunjulf Thue, eller Johs B. Thue, som vi alle sa, døde natt til lørdag 6. juni på Helsetun i Balestrand, 79 år gammel. Og tankene våre går til dere alle i familien med inderlig medkjensle i sorga. På vegne av familien vil Margunn nå etter denne innleiinga framføre personlige minneord. Og Eirik vil leie minnestunder på Kvikne for familien etterpå. Johs B. kom til å bo her i Balestrand i store deler av sitt liv. Han hadde en stor kjærleik til bygda her, landsbyen vår, som han ofte uttrykte det, og han skrev mye om liv og levned her, mellom fjellet og fjorden. Og så er vi enda i koronatidene, med de retningslinjene som gjelder. Bare 50 er lov å være i kyrkja i tillegg til kyrkjetilsette, men bisettinga her den blir overført med lyd og bilde på YouTube. I vanlige tider er jeg helt sikker på at Tjugum kyrkje hadde vært mer enn fullsett. Johs B. hadde en stor kontaktkrins og mange venner. I aviser på nettet har jeg nå kunnet lese innholdsrike minneord om et mangslungent liv. Vi kan nevne utdanning med historie som hovedfag, hovedoppgave om jektefarten på Sognefjorden, og første stilling ved Sjøfartsmuseet i Bergen.
Første amanuensis i historie ved Sogn og Fjordane distriktshøgskole, der han også var den første valgte rektoren. Josby arbeidde også en tid i Vestlandsforskning. I 1994 ble han tilsett som redaktør i Sogn Dagblad i Høyanger, en stilling han hadde i 3 år. Det som svært mange kjenner han fra, er hans omfattende forfatterskap. I første rekke lokalhistoriske bøker, både som forfatter og medforfatter. Han engasjerte seg sterkt i samfunnsdebatten, ikke minst gjennom petitartikler og debattinnlegg i flere aviser. Nett nå spalta i Sogn Avis, der han skrev like til sist høst, var i så måte svært viktig. Sammen med sønn Eirik skrev han også bøkene Gryta i fjorden, en kulturhistorisk matbok, og Utsikt og uttakt om folketru og fossevern på framtidsveg mellom Sogn og Sunnfjord. Totalt har han skrevet over 20 større og mindre bøker, og særlig har han vært opptaken av historia til Sogn. For min egen del som jeg legger til at i 2013, da Soknet her var med og tilrettelag for utgivning av boka Tjugum kyrkje 150 år, Lys over fjord, så var Josby aktiv i boknemnda og en veldig god støtte i det arbeidet og skrev verdfulle artikler. Vi fikk være sammen om dette historiske arbeidet som løftet fram kyrkjas historie, men også samfunnet og bygda. Her. Så skulle det bli slik at jeg fikk være i lag med dere i dag som vikar, og vi flyttet fra bygda for 5 år siden. Og fra både boknemnda den gangen og i styret for St. Olavs kyrkje, den engelske kyrkja i Balestrand, har jeg mange gode minner etter Josby. St. Olavs kyrkje var han også svært opptaken av, og laget et heft om den i si tid. Fjellet skal bære fred til folket, var titelen på den. Like før jul i 2019 gav Josby ut boka Rom 123, Mundhall Hotell, som handla om aprildagene i 1940, da krigen kom til Balestrand og Sogn. Han var også svært politisk interessert og engasjert, aktiv for det norske Arbeiderpartiet. Han var medlem i fylkestinget i Sogn og Fjordane i 1981 og ble valgt til leder i Sogn og Fjordane Arbeiderparti i 1988. Det vervet hadde han fram til 1993. Han var også i landsstyret. Familien er svært takksomme for at det ble sång ved Kristen Olav Grøttebø og Steinar Kvigne. Både salmen «Å vær jo meg» og den politiske sangen «Seieren følger våre fane» vil de synge i dag. Josby var svært opptaken av de svake samfunnet, og der ønsker fra familien at like kjært som blomste er en gåve til Norsk Forbund for Utviklingshemma, avdeling Balestrand og Vik. Kontonummeret det står i annonsen. De er også takksomme for musikalske innslag ved Louise Nilsson på trompet, sammen med organist Ole Agnar Helland på orgel. Og på det vakre sangarket som er i gravferda i dag, står også skrevet diktet som han skrev til barnebarn Vilde ved konfirmasjonsdagen henne. Og ro en båt på fjorden, om en grøn flekk ved Tjugum kyrkje, og om å holde rett kurs. Kanskje det kan stå som et fint symbol på kjærleiken Josby hadde til sine næraste. Og da gir vi ordet til dotter Margunn, som vil si mer og minne ord på vegne av familien. Vær så god. Da pappa døde på helsetunet natt til forrige lørdag, så var det ikke uventet for oss
som visste at han har vært alvorlig syk siden nyttår. Da dødsfallet ble gjort kjent i aviser og nettsider på mandag, forstod vi at dette kom som en overraskelse på mange. Den offentlige personen, Johs B. Thue, har hatt en rolle som strekker seg mye videre enn det han var for oss som far. Historiker, forfatter, skribent, debattant, rektor, redaktør. Alle rollene hans og alt han betydde for folk i denne bygda, for Sogn og fylke ellers, vil bli tegnet av andre i tida som kommer. Jeg vil konsentrere meg om hvor han fant inspirasjonen sin til alt han stod for, og for hvordan han tok de ulike rollene med seg, som en del av den han var som far, svigerfar, bestefar, oldefar, bror, svoger, onkel, søskenbarn og venn. Pappa var født i Balestrand 15. september 1940, bare noen måneder etter utbruddet av 2. verdenskrigen. Lite visste han den gangen at det siste han skulle gjøre i livet sitt, var å skildre hvordan de dramatiske aprildagene i 1940 spilte seg ut her i Sogn. Han jobbet med siste del av denne historien like til han døde, og han klarte å skrive boka ferdig, slik at den nå skal gives ut i ettertid. Pappa var andre sønnen til Jensine og Ole Thue, og han vokste opp her i Balestrand sammen med storebror Helge, vetlebror Sigmund og vetlesøster Bjørg. Han gikk på gymnasiet i Sogndal, og senere ble han cand.philol. Med historie som hovedfag ved Universitetet i Oslo. I Balestrand møtte han mamma. De gifta seg i 1963, og 2 år senere ble jeg født. Harald kom i 1969, og Eirik i 1972. Familien bodde først i Oslo, senere Bergen, og i 1975 flyttet vi tilbake til Balestrand og heimstaden på Thue. Jeg husker godt denne heimturen fra Bergen en vårdag i 1975. Vi kjørte over Hamlagrø i en blå Volvo Amazon. Og pappa han rullet ned glaset i bilen og drog tung møkalukt inn i lungene og utbrøt: «Åh, kjenn hvor godt det lukter!» Det var lukta av heime. Pappa bodde i Balestrand resten av sitt liv. Pappa sa alltid at han ikke lærte seg å skrive og lese før han var 12 år, og at det var den brennende sportsinteressen hans som gjorde at han måtte lære seg å lese Sportsmannen, som faren abonnerte på. Det unike huset hans mente han kom ifra pugging av salmevers på Sagatun skole. Han måtte lære alle salmene utenat, fordi han i de første skoleårene sleit med å lese fra boka. Han var overtydd om at han i dag ville ha fått stempel som en gutt med lese- og skrivevansker. Han understreket alltid, med seg selv som døme, at en må gi unger og ungdom tid til å finne sin egen vei i livet. Den sterke interessen for sport og idrett følte pappa gjennom hele livet. Han var aktiv fotballspiller for Balestrand, og senere ble det mer ski og løping. Da Rolf 3 dager før han døde spurte om hva slags gode opplevelser gjennom livet han særlig tenkte på i sykdomsperioden, så var det 2 sterke minner han trekte fram. Det første var gleden over å smørje ski og legge i vei innover fjellviddene på Filefjell. Det andre var fra tida som FN-soldat i Kongo, da han startet dagene med lange løpeturer
før sola stod opp og medan naturen I Kongo vakna til liv. Løpinga heldt han fram med gjennom hele livet, og han heldte enda beste notering for maraton I vår familiegren på cirka 3,5 timer. Under 3,5 timer. Han jo ikke her, så vi kan ikke spørre han, og ingen husker det. Men han, I alle fall den beste noteringen, den står enda. Det var godt å tenke på at han I hele sykdomsperioden, også når han var helt isolert på grunn av smitteverntiltak på sykehjemmen, nyttet han tida si til å oppsummere livet sitt med alle de gode opplevelsene han hadde fått, og han var takksam for alt livet hadde gjevet han. En annen hovedinteresse utenom arbeidet sitt var mat og mattradisjoner. Den lokale maten og råvarene, tradisjoner båret fram av kvinner, fra mor til dotter, helst råvarer fra fjorden, fra fjellet eller fra egen åker på Tue. Han hadde lite glede av fine restauranter med hvite duker, dyre viner og kandelaber. Mat var et gjennomgående tema I mange nettno-spalter. Og han skrev, som du, Audun, nevnte, en kokebok I lag med Eirik. Jeg personlig blitt spurt veldig mange ganger om han åt alt han skrev om. Og det må jeg si at jeg faktisk litt usikker på. Men heimelaga pølser, lutafisk, heimeluta med turfisk fra reine I Lofoten, og et godt glas heimabrygg, sild og nypoteter fra Lærdal med dill, var uten tvil det beste han åt. Han var en person som aldri ba om særbehandling I noen sammenheng, med ett unntak. På julaftan, medan vi andre sitter med pinnekjøtt, ønskte han ingenting annet enn heimelaga lutafisk med steikt flesk, ertestuing og skrelte poteter. Og det fikk han. Til dette drakk han heimabrygg enten fra Hansegarden eller fra Skåsheim. En annen unik evne som han hadde som historiker, skribent og formidler, var at han alltid så hendinger gjennom brillene til en småbruker I Sogn, eller en industriarbeider. Han evnet å sette hendinger inn I en råme som de fleste kan kjenne seg att I det hverdagslige, det kjende, det nære. Jeg tror at nettopp denne evna årsaken til at han hadde så mange trufaste lesere. Fordi han kunne omskape kompliserte og kaotiske emner og hendinger til noe vi alle kunne forstå. Å trekke linjer utenfra, fra værshistorie eller dagsaktuelle hendinger og heimat. Til åkeren på Tue og til hallene på verket I Årdal og Høyanger hjalp oss til å forstå og kjenne oss att. Et annet særtrekk ved det han skrev, som gjorde inntrykk på meg, var måten han kunne skildre natur, lukter, synsinntrykk og kjensler på. Til dømes kunne han skildre overgangen til et nytt år, slik som dette. Ute står himmelen full av stjerner. Et nordlys blafrer over Tjuvatoten. Fjorden ligger som et nylakka golv I månelyset. Kvinnene har gjennom tidene tatt lite plass og fått lite merksemd I historiebøkene. Men pappa var opptatt av kvinnene sitt fotavtrykk, både som tradisjonsbærere og som viktige aktører I samfunnsutviklingen. Han nyttet ofte seg egen mor, bestemødre og tanter som utgangspunkt for å formidle mattradisjoner og historiske hendinger. De representerte det viktige I dagliglivet, hverdagen. De organiserte heimer, de bar tunge vassbøtter,
vasket kled i iskalde bekker. De bar fram maten på bordet. Han viste dem djup og stor respekt gjennom sitt forfatterskap. Han brukte også sin egen familie som spegel for å beskrive kvinne- og mannsrollene. Kvinnene var uten tvil i hans øyne de sterkeste. Han respekterte og oppskattet det de representerte. Hvor kom denne respekten fra? Denne skildringen av kvinner som viktige tradisjonsbærere kunne formidle veldig enkelt. Kvinnene i vår familie var de sterkeste. De måtte bære de tyngste børene og ta ansvar, medan mennene, som han sa, spankulerte i holmen i dress, hvit skjorte og hatt. Han trengde ikke å utdype dette noe mer. Vi skjønner alle hva han ville poengtere. Og han inkluderte seg selv også i denne skildringen av menn i familien. Men han selv kledde seg helst i dongeribukse og t-skjorte. Han har skildret kvinner som har sett spor etter seg og gjort de levende for oss. I brevet til Ingebjørg den Fagre av Sogn og om Margaret Sofie Green Kvikne, som med sin sterke vilje fikk reist engelsk kyrkja. Kyrkja som reiser sitt tårn mot himmelen, og med orda på veggene som forteller om fjella som alltid står der og ber freden med seg. Han var levende opptaken av språket vårt, både det muntlige og det skriftlige. Det vesle infinitivsmerket «å» har sin egen nett nå-spalte, og for ikke å snakke om alle spaltene om kommaregler. Du skal aldri sette infinitivsmerket «å» framfor et adverb. Det er verre enn å banne i kyrkja, mente pappa. Han kunne irritere seg grenseløst over andre sine manglende grammatiske kunnskaper, og hvis han virkelig skulle slå fast et poeng, kunne han bare si hvor mange kommafeil det var i en tekst. Han trengte ikke å si mer før vi forstod hva han tykte om personen som hadde skrevet teksten. Viktige avgjørelser som påvirker samfunnsstrukturer og velferdstjenester tatt ut fra et økonomisk tankegods, kunne han hisse seg kraftig oppover. Såleis hadde han lite sans for kommunereformer, sammenslåinger til store og såkalte robuste eininger. Økonomiske soner rundt byer, en oppsplitting av funksjoner, uttrykk som flåtestyring, new public management og bærekraft. Han kunne rett og slett ikke skjønne at alt ble bedre, bare det ble stort nok. Igjen tok han på seg brillene til småbrukeren på Tue. Han så bare at viktige funksjoner som før var nær, ble borte. Eller at de forsvant helt. At velferdssamfunnet ble bedre av dette kunne han ikke akseptere. Og i familien hadde vi mange friske debatter om alt dette, og i slike sammenhenger kunne han bli godt forarget. Han var et levende leksikon. Han hadde alltid det riktige svaret på alt som hadde med språk og historie å gjøre. Hvis han var i rommet, var det ingen som trengte å google noe som helst som hadde med disse fagområdene å gjøre. Det var ikke alltid like lett for oss i oppveksten. Når vi helst ønsket oss korte og presise svar på lekser, så skulle han alltid utdype slik at vi kunne forstå sammenhenger. Som far var han den snilleste, varmeste pappaen noen kan drømme om. De som kjenner han bare gjennom den skarpe pennen skal vite at vi ikke kan huske at han noen gang har vært sint på oss. Han var bare den snille, hjelpende, gode omsorgspersonen en trenger når en skal vekse opp. Slik sett var han ofte sin egen motpol. Den beskjedne,
snille, lågmälte privatpersonen och den skarpe samfundsrefsaren som motvekt till detta. Livet är inte bara en dans på rosor, och heller inte för pappa var det slik. Han var gift och skilt 2 gånger. Han har mistat en kär bror och vettlig syster. Ett barnebarn, vår Sigrid. Själv om detta var tunga börer, tror jag likväl att den tyngste böra av de alla var den evige suta för Harald. Detta var en sut som pappa bar med sig det mesta av sitt vuxna liv. Det sista året har varit präglat av pappas sjukdom. För väl ett år sedan startade plagarna. Dessvärre visste det sig att en dålig rygg och flera infektioner inte bara var det. I januari fick man veta att han var allvarlig kräftsjuk och att den hade spridit sig i stora delar av kroppen. Han erkände att dagarna var talda och att han skulle dö. Han tog de dåliga nyheterna på en klok och rolig vis. Inte en gång var han självmedlidande, bitter eller synte någon form för angst. Tvärtom uttryckte han tacksam för allt han hade varit med på, allt han hade upplevt och att han var en del av en tätt och god familj som han var trygg på att ta vare på varandra. Också efter han. Han var också upptäcken av att han i sjukdomsperioden inte skulle ha så mycket medicin slik att han vart slöv, sa han. Han gjorde ett poäng av till alla läkarna han mötte på sjukhuset att jag vill behålla min mentala och intellektuella kapacitet, sa han. Och det gjorde han helt till sista dag. Denna sista resa tog med del i. Själv om coronapandemien fratog oss viktiga veckor och månader med närkontakt. Vi prövde likväl att göra det bästa ut av det. Vi klatrade stegar för att komma upp till glaset hans. Vi stod på parkeringsplatsen utför rummet och snackade i telefonen. När Vilde var på jobb hjälpte hon till med att koppla honom upp på FaceTime. Slik att han kunde vara med storfamiljen på video. På många måter njöt han av roa pandemien gav han. Slik fick han förebud sig och han fick koncentrera sig om att fullföra sitt sista bokverk. Han satte stor pris på de dagliga möta, morgonvisitan när Gun Beate tog för och gick på skolan och Ole sin eftermiddagsbesök. Jag erfarte själv hur lätt praten gick med det samma Erik kom in i rummet. Det var samtalen mellan goda kamrater. Detta i lag med besök av alla barnbarna och deras kärestar, av ålderbarn Alba och andra nära lyste upp ellers långa dagar. Bilder som är på framsidan av sanghäftet idag är som de alla ser fjällar i Ese. Vinreken, gulläpple, kjeipen. Det är målet av Åge Steinseth och pappa likte detta bilder väldigt gott. Men hang det slik att detta var det sista han kvilte ögonen sina på i tida för han dödde. Med sina näraste runt sig en juni natt. Och denna natta var slik han själv så vackert skildrar juninätter i Sogn. Lia står grön och lövtung där uppe efter nå i kväll. Helt uppe i skogen slutar ett bälte mot högfjället. Där står björka grön med foten i snö. Vi går in i midnattstunda. Också i juninatta vind mörkre över lyset. Vi har mistat en som var en stor och viktig del av livet till oss alla, som stod han när. Tomrummet han efterlät sig varit vanskligt att leva med,
Men vi finner trøst i at han selv var så glad og takksam for det livet han hadde levd. Det gjør det lettere for oss å gå videre uten han. Og han etterlet seg en stor minnebok som gjør at vi vil snakke om han og minnes han så lenge vi lever. Vi takker for alt du var for oss. Hvil i fred, kjære pappa. Hvil i fred, kjære far og svigerfar. Margunn og Rolf, Harald, Eirik og Gunn Beate. Ja, som hørte i talen til mamma, så var besten en imponerende mann, som mange kjente til. Men for oss barnebarna, så var han først og fremst besten. Helt siden besten ble syk da i høst og særlig vinter, så har vi visst at denne dagen skulle komme, og det ganske snart. Og fordelen med det, det er at en får tid til å prate ut og ta skikkelig farvel. Likevel så er jo dette her en vanskelig dag, og som mamma sa, så kommer man til å etterlate seg et stort tomrom. Jeg var så heldig å ha et nært forhold til besten i over 30 år, og han var en helt engasjert, helt sjeldent engasjert bestefar. Og helt fra jeg var liten så brukte vi mye tid sammen, bare jeg og han. Og jeg husker blant annet at jeg var på flere redaksjonsmøter i Sogn Dagblad. At det var stor stas å se bilder av besten i avisa, selv om man etter hvert skjønte at det var ikke så veldig spesielt. Og et eksempel på hvor tett besten fulgte meg opp da, det var at han ofte etter jobb kjørte helt fra Balestrand til Lærdal for å se fotballtrening. Kamp og turnering, det var da i tillegg. Og det ble en del timer i bil da for å se sikkert ikke veldig imponerende fotballtreninger. Og senere så har vi også vært på mange turer med besten, og det er jo særlig de turene der han var ute i naturen, som både jeg og han satt mest pris på. Vi har blant annet fisket og jakta i lag. Og vi vet jo alle hvor mye han satt pris på da, mat basert på lokale råvarer. Og hvis han fikk da servert selvskotten hjort eller selvtrykt fisk, med da gjerne portugisisk rødvin, så var det, kunne ikke bli bedre. Og det var jo viktig for han at den gleden da, knyttet til naturen og jakt og fiske, ble ført videre i den neste generasjon. Og det beskriver han selv da i nett nå i 2015, etter at jeg hadde vært på reinsjakt, og han selv hadde vært oppe og fisket i et fjellvatten, og da hørte på radio hvordan jakten gikk. Og da beskriver han: «Eldste barnebarnet mitt la ned en storbukk i Bjordalen, eller der kring nå en dag. Er det rart at hjertet stundom bobler over av stolthet? Jakt og fiske om høsten er urinstinktets jagende kraft i kropp og sjel, og gjev deg sjelero. Slike grunnholdninger blir altså ført videre til neste generasjon, med far Rolf
og breistølkarer som Ole Petter, Knut og Anders som kunnskapsrike og reise læremestre. Og en ting jeg har måttet da love på trua ære til besten flere ganger, det at da yngste barnebarnet, Ole, han må også få ta del I de samme tradisjonene. Og det skal jeg selvsagt følge opp. Og da etter hvert så flyttet jo både jeg og flere andre av barnebarnet hans til Bergen. Og han tok seg da gjerne en tur dit, og ville alltid at vi skulle bukke et bord på restaurant, sånn at vi kunne gå ut I lag og ete. Og bukka det gjorde vi, men jeg tror ikke vi møtte opp en eneste gang, fordi når vi møttes så ville han aller helst gå på Vesselstuen og ete plukkfisk. Og da stilte han også det samme spørsmålet hele tiden, om studentene I Bergen fortsatt går på Vesselstuen på fest. Jeg tror det en stund siden de sluttet med det, men når vi var der, så strømmet I hvert fall Hassine minne på, og han fortalte flere historier fra sin studietid. Og det med historia, det jo noe som særmerket besten. Han hadde alltid en historie på lager, og de fleste handlet jo da om sogn og om gamle tradisjoner. Og gjerne da at gamle tradisjoner mer fornuftige enn nye trender, og gjerne ny vitenskap også. Og sånn for eksempel da kostholdseksperter, det hadde han null tro på. Fordi de som levde lengst I landet, det kvinner fra Vik, og de lever på pote og gamarost. Så det måtte jo være det sunneste. Og når han var da på helseturene helt til det siste, så var det gamarost han fikk servert. Besten sin enorme kunnskap, det ga, som mamma forklarte, noe ekstra I alle diskusjoner og samtaler. Han kom alltid med et annet perspektiv enn oss andre, og det var akkurat som han hadde lest seg opp og tenkt gjennom det aktuelle temaet grundig på forhånd. Og det hadde han helt sikkert gjort på et eller annet tidspunkt. Så hvis det var noe jeg lurte på, så var det å ringe besten. Han svarte på alt som ikke Google kunne svare på. Så det jeg kommer til å savne aller mest, det nok nettopp samtalene og diskusjonene med besten. Vi snakkes minst en gang I veka, selv om vi ikke bodde spesielt nærme. På fredagen så hadde han sin faste ringerunde til meg og de andre barnebarna. Og etter kort så hadde vi også utvekslet tekstmeldinger en del. Og det gikk bedre og bedre, særlig etter han flyttet tilbake fra iPhone til vanlig telefon med knapper. Sånn touchskjerm, det var ikke hans ting. Men selv om en ikke kan spørre besten lenger, så har han jo heldigvis skrevet ned mye av tankene sine og historiene sine. Og som presten sa innledningsvis, så han skrev over 20 bøker. Men skrivegleden den var det fortsatt, for I februar så var jeg og Ole Hannes og besøkte han på helsetunnet og fikk prate om mye. Og da lurte vi på blant annet da, et vanlig spørsmål, sånn, ja, hva ville du gjort mer av hvis du kunne? Og det var ikke sånn reising eller den type ting, det var å skrive enda mer. Og da de siste månedene så har jeg lest gjennom mye av det han har skrevet tidligere, og I forbindelse med at jeg skulle skrive tale. Han skrev da blant annet om en begravelse som han selv hadde vært I Tjugum kirke for noen år siden. Og det synes jeg ganske treffende å lese opp nå. Å ta del I en graf her kan være vondt og sårt, men stundom kan også det såreste gjøres om til djupe og gode minne. Det blømer I disse sår, skrev Vinje. Det å sette ord på forhold til besten I forbindelse med en graf her, det jo nettopp vondt og sårt. Men jeg blir jo også minnet på hvor heldig jeg og resten av barnebarnet var, som fikk ha et så nært og tett forhold
til besten. Han er en imponerende mann som har satt dype spor, og jeg har lært mye av han, blant annet hvor enormt stolt en skal være av å være fra Sogn. For hans del så var det ikke hummer og champagne som var tingen, men sild og heimebrygg. Men når jeg skal oppsummere, så er det særlig en ting som stikker seg ut som det viktigste, som jeg har lært av han. Og det er at en skal ta vare på familien og på tradisjoner. Og det har jeg tenkt å prøve å føre videre. Så takk for alt, besten. Du har vært en av de viktigste personene i mitt liv, og det kommer du fortsatt til å være. Fra barnebarn og oldebarn, takk for alle gode minner, kjære besten vår. Ja, som vi ser så... Vær så god. For å gi et bilde av besten vår, og for å vise hvordan han var, så har jeg lyst til å lese et dikt som han skrev og ga til meg i konfirmasjonen min. Og det heter «Å ro en båt på fjorden». Og den kan dere finne bakerst på sangheftet. Å ro en båt på fjorden med kvasse åretak er som livet selv. For å nå målet, fiskeplassen, må du feste øyne på en stad på hisida. En grønn flekk ved Sjugum kirke, kanskje en stor stein. Du ror alltid framover mot en ukjent framtid. Men lyt se mot dette ene. Den grønne flekk, den store stein på hisida. For å holde rett kurs. Framkommen vet du ikke hva som rører seg under vassflata. Kanskje en sild, en makrell, en kviting eller ingenting. Du skal ta deg tid, Vilde. Åretaket trenger ikke alltid bare være fylt av viljens sterke kraft. Det går strømmer i en fjord med deg på din båtferd. Vindene bles fra nord og sør. Medvind og motvind som i livet selv. Som vi ser så er det svært mange kranser og helsinger, men i disse spesielle tidene nå så vil vi lese opp helsingene herifra lesepulten. Og da står det på første kortet, takk for minne og godt vennskap fra Wenche. Takk for alle gode minne. Bjørg, Ingvild, Olav med familie. Takk for gode minne, Inger Johanne og Sigmund, Nina og Anders, Philip, August og Edvard, Katrine og Sofia Isa. Takk for gilde minne, gode svoger og morbror, Helsing, Jan, Svein Ove, Jarle og Jofri med familie. Ei siste helsing, tante Helga med familie. Takk for det du har betydd for oss. Vi vil sakne deg, Kristin og Erik, Anne-Grete og Johan Peter, Johannes og Ellen, Bekka og Olav med familie. En siste helsing
fra Ingrid og Sigrid i Bergen. En siste helsing, Borgny og Piroge med familien. Vår kjære venn, takk for gode minne, Randi og Jorg. Takk for godt vennskap. Du vart sakna. En siste helsing fra naboer på Tue, Anders og Liv Sonja, Ingrid, Liv Astrid og Klaus Einar med familie. Takk for godt vennskap og takk for gode minne. En siste helsing fra Jorunn Kristin Solstad med familie. Kjære Johs, gode venn, dugende mentor og framifrå klokt medmenneske. Jeg vil heidra minnet ditt, Håkon i Aurland. En siste helsing fra Padmini og Freddy Madushanka. Kvil i fred, Jon og Anne Britt på Midtnes. Mannen vet mykje, det hadde du, og gjetordet har du vunnet. Takk, Johs B. En siste helsing fra Magnhild Solstad med familie. Kvil i fred, en siste helsing, Berit og Arne Sundfjord. Takk for gode minne, Johs. Eimund, Agnar og Tone, Turid, Randi, Rolf og Brita med familie. Takk for gode minne gjennom mange år, Sissel og Ivar. En siste helsing fra familien Kvikne. Takk for alle gode minne, Ivar, Harald og Endre. Tusen takk for all støtte. En siste helsing fra Per Auki og Theodor. Med takk for mange og fargerike minne i alle år. Erling Frivik, Gunnar Kristian Halvorsen. En siste helsing til vår kjære venn og russe president. Helsing Sogndalsrussen. 1960. Takk for godt samarbeid fra Balestrand Sogelag. Takk for initiativ og støtte, Helsing Venner av St. Olavs kyrkje. Til Johs, takk for alle gode tanker, velformulerte ord og setninger i nett nå. Du vil bli sakna. En siste helsing fra Sogn Avis. Takk for de store lokalhistoriske gjerning, Norsk Reiselivsmuseum, De Heibergske Samlinger, Sogn Folkemuseum. En siste helsing og takk for innsatsen, Vestland Arbeiderparti. Kamerat, hilsen og takk, fra Martin Kolberg. Og da nå vil vi gi ord og tone til Grøtte Bø og Kvigne, som vil bli akkompagnert av organist Ole Agnar Helland. Overgjå meg, for nå kvelden nær, og snart det mørknar, Herre, gjå meg vær. Når all mi hjelp og trøst har
flytt sin väg. Du hjälp får hjälpelöse vär jo mig. Korsnökt han dalar, livsens dytte dag. Och jordlivs glädje med sitt tome jag. Omskifte ser jag kring på all min väg. Och du som mig värt omskift vär jo mig. Jag träng ditt närvär kvar ej stund som kvärv. Din nåde einast döver frästing järv. Du är min förar och min trygge väg. I skodde och i solskin vär jo mig. Kvi åttas mig når du med signar mig. Gråt icke bäst och sorger icke ilt. Kvar är din bråd, du döe spör eg dig. Eg siger vin, min Jesus är jo mig. Syn mig din kross, når ego mine bräst. Lys mig till himlen, når det mörknar mest. Sjå morgon orden, skin allt på min väg. I liv och döe, Herre, vär jo mig. Og med de innholdsrike minneorda, med vakkert dikt, blomstre helsinga og fin sang, så lyser vi fred over Josby Tue sitt kjære minne. Lat oss høyre hva Guds ord vitner om livet og døden, om dommen og vår von i Jesus Kristus. Vi skal høre tre tekster ifra Guds ord, den første i 1. Korinterbrev 13. Kjærleiken tek aldri slutt. Profetgåvene skal bli borte. Tungene skal teia og kunnskapen få gå. For vi skjønar stykkevis og talar profetisk stykkevis. Men når det fullkomne kjem, skal det som stykkevis ta ende. Da eg var barn, tala eg som eit barn. Tenkte jeg som et barn, forstod jeg som et barn, men når jeg ble voksen, la jeg av det barnslige. Nå ser vi en spegel i en gåte, men da skal vi se anlett til anlett. Nå skjønner jeg stykkevis, men da skal jeg kjenne alt fullt ut, liksom jeg fullt ut kjent av Gud. Så blir det værende disse tre, tru, von og kjærleik. Men størst av dei kjærleiken. Og vidare høyrer vi Johannes evangeliet i det 6. kapittelet. Jesus seier
Alle de som far gjev meg, kjem til meg. Og den som kjem til meg, skal jeg så visst ikke vise bort. For jeg er ikke kommet ned fra himmelen for å gjøre det jeg selv vil, men det han vil som sender meg. Og det han vil som sender meg, er at jeg ikke skal missa noen av alle de han har gjevet meg, men reiser de opp på den siste dagen. For det vil far min at hver den som ser sånn og tror på han skal ha evig liv, og jeg skal reise han opp på den siste dagen. Og til sist så hører vi en av salmene i Bibelen, salme 121. Jeg løfter augo mine til fjella. Hvor kjem mi hjelp ifrå? Mi hjelp kjem fra Herren, som har skapt himmel og jord. Han vil ikke la foten din vakla, din vaktar vil ikke blunda. Sjå, han blundar ikke og søv ikke, Israels vaktar. Herren er din vaktar, Herren er din skygge ved din høyre hand. Sola skal ikke skade deg om dagen, heller ikke månen om natta. Herren skal vare deg fra alt vondt, han skal verne om ditt liv. Herren skal vare din utgang og din inngang, fra nå og til evig tid. Kjære sørgjande, ja, vi har hørt innholdsrike minneord nett nå om Josbe. Og for de som er de næraste, har vi fått høre hva han betydde for dere på en varm og god måte. Et varmt og nært bilde om omsorg og kjærleik. Om interesse for det nære. Og som de sa både nå og i samtalen da vi var i lag, så hadde han ei spennvidde. De møtte omsorga, men han kunne også kvesse pennen når han mente det var nødvendig. Han kunne være kompromissløs i møte med det han så som urett og feil. Vi har hørt han skrev like til det siste. Ikke få spaltemeter har kommet ut fra hans hand. Tankerekke og ord som har betydd mye for flere av oss, og som har vært interessant å følge, og som vil være der for ettertida. Da alvorlig sykdom kom på, og Josbe etter hvert kom til helsetunet, var det mange som kom på besøk. Da jeg fikk melding om sykdommen fra de næraste, hadde jeg også lyst til å stikke innom og helse på han, på vei til Luster til familien der. Men plutselig så ble det stengt ned da, 3 måneder siden i dag, 12. mars. Og da var det uråd. Og da må en heller skrive noe. Jeg skrev et brev som inneholdt takk for samarbeid om boprosjekt for kyrkja her og samfunnet kring det, som ble gitt ut i 2013. Verdfulle artikler den gangen og i dag. Brevet inneholdt også litt tanker om det jeg akkurat har drevet mer med denne våren sjøl, om studiet av de gamle steinkrossene som står på kysten vår. Mange av dem hogde ut i Hyllestad. Noe som også Johannes var med å skrive om ved Hyllestad-seminaret 2004, da skrev han artikkelen «Grunnsteiner i kristningsverket». Jeg husker jeg var der den gangen og hørte på denne framføringen. Om arven fra vest, om krossene som ble reist. Han skrev «Nokre krosser fikk ei utforming som kan røtast attende til irsk påverkna». I samtalen vår før gravferda nå så såg vi litt på salmer til gravferda i dag. Og det familien lurte på om jeg hadde forslag, og da fann vi en som blir sunget nå mye i norske kyrkje, så vel som konfirmasjoner som i gravferda. Den er dikta på 700-tallet, nettopp i Irland, og den kom i norsk gjendikting i 1978. Og siden den gangen har den blitt veldig kjær for mange med sin gode budskap. Innholdet er ifra en tid da krossene ble reist der borte.
de som forløpere for våre krosser her i landet, grunnsteina i kristningsverket, som Johs B. skrev. De ble merket for den nye trua. Brevet mitt handler altså litt om prosjektet, skriveprosjektet, noe jeg visste Johs var interessert i, som jeg har hørt i minneorda i dag. Men nederst på helsinga, som jeg har fått lov av dere å nevne her, stod det et av bibelversene i salme 121, ofte lesende ved grafer, og den som jeg las rett før talen nå. Og der står det: «Jeg løfter øyne mine til fjella, hvor kommer min hjelp ifra? Min hjelp kommer fra Herren, som har skapt himmel og jord.» Og så la jeg med et lite hefte, ikke noe stort bokverk, men et lite hefte som heter Kvile, med fine maleri og små bibelvers. Det ene maleriet, det var helt mørkt, helt svart, og kanskje det kan symbolisere litt av det vi kan kjenne på når håp synes ute, når ting blir vanskelig og livet går imot. Men det var ikke helt svart, for midt på bildet et lys som kommer overifra, som bryter mørket og som når helt ned, det himmelske lyset, lyset overifra. Hvor kommer min hjelp ifra? Ikke en stor bok, men en enkel bok om det viktigste, både for lærd og mindre lærd, og for oss alle. Lyset som kommer ovenfra minner oss om det lyset som kom til vår jord, og som skjein på Betlehemsmarken i julenatt, og fra et tom grav påskemorgon, som altertavla her i Tjugum kyrkje, hver gang vi er samla her, minnes oss på. Skaparen med alt sitt velde er også frelseren, og hans store oppdrag minner steinkrossene om grunnsteina i kristningsverket. Da alt ble stengt ned, og det var korona og besøksforbud, las familien og svigerdotter Gunn Beate dette på FaceTime til Johannes, og han fikk det med seg på sin iPad, var ikke det sånn? Så fikk jeg et svar etterpå. Teknologi på sitt beste, har han sagt til sykepleieren etter iPad FaceTime. Det var en god helsing å få tilbake, synes jeg. Og det lå med et bilde med hans gode svir og et vink med handa. Fjella skal bære fred til folket. Sitatet fra salme 72 skrev de annonser til Johannes. Den engelske kyrkja minnes òg om kontakten vestifra. Og hun som kom hit, prestedottera fra England, den vågale Margaret på 1800-tallet. Det minner oss om skaperverket som hun var veldig opptatt av, og som Johannes var veldig opptatt av, og alt det vakre vi ikke minst ser her i bygda. Det var som en drøm å komme kjørende fra Hyllestad i dag tidlig og komme tilbake og se denne flotte bygda. Samtidig så vet vi at midt i det vakre så er det farer som truger, og vi har blitt minnet om det i denne koronatida på ny. Da våre forfedre reiste i handelsferd, og ikke minst viking vestover, så kom de til kloster, og vi vet de plundra de. Men de kom også til å høre en sang fra en annen vær, sangen om han som ga seg sjøl for oss, som hang på en kross, gikk ned i det djupeste mørket for oss, men som døden ikke kunne holde på, og sto opp til et liv. Et liv som vi formidla i kyrkja, at det er et håp hos han som vann over døden. I Kolosserbrevet står det: han den førstefødde fra de døde, så han i eit og alt skal være den fremste, for i han ville Gud la hele sin fylde bu, og ved han ville Gud forsone alt med seg sjøl, det som er i himmelen og det som er på jorda, da han skapte fred
ved hans blod på krossen. Og det våre forfedre møtte var en fred som de skulle bli påvirket av. De møtte en sang om et liv og et håp, slik det uttrykt i denne salmen vi nå snart skal synge fra 700-tallet i Irland. Deg å få skåde er sela å nå. Egentlig er det ei bøn, på engelsk heter den Be thou my vision, vær du mitt syn. For noen dager siden, inne på Facebook, så kom det plutselig fram et bilde, The Irish Blessing, den irske velsigninga. Det kan du søke på. Og så ble den sungen der borte i Irland, og vi kunne se hundrevis av tilsette i kyrkjene der. De sang vers av denne salmen som ei bøn og som ei velsigning til de som nå har stått på i koronatidene. Sykepleiere, leger, andre som har vært med å formidle håp og omsorg og kjærleik, så sang de den som ei velsigning. Det var flott å høre. Det formidlet noe fra han som kom til vår jord med håp og trøst. Til han vi kan få lov å sette vår lit til når alt syns mørkt, når håpet syns ute. Som dette bildet viste oss, et strime av lys inn i vår vær. Og vi hørte også verset lese i dag. Den som kjem til meg skal jeg så visst ikke vise bort. Også kallet for gullordet i Bibelen. Og da skal vi synge denne salmen her i gravferda. Det er en salme til oss alle om en kjærleik som verden vår har behov for, som du og jeg har behov for. Men først skal vi be. Himmelske Far, vi takker deg for det du ga gjennom Josbe, som nå er gått bort. Vi ber om styrke og trøst til alle som er i sorg og sakn. Vi takker deg for at du er lyset som kommer håp inn i vårt mørkere. Vi takker deg for et vakkert skaperverk og alt som let oss kjenne at du er god. Vi takker deg for frelseren du sender til jord, som gir oss fred, håp og frelse. Takk at vi er budt inn til dette samfunnet gjennom deg og ditt ord. Hjelp oss at vi kan fare herifra i fred, ved Jesus Kristus, sønn din, vår Herre. La oss sammen be Herrens bønn. Vår Far i himmelen, lat navnet ditt helgast, lat riket ditt komme, lat viljen din råde på jorda slik som i himmelen. Gjev oss i dag vårt daglige brød, og tilgjev oss vår skyld, slik vi òg tilgjev våre skyldnere. Og lat oss ikke komme i freisting, men frels oss fra det vonde, for riket er ditt, og makta og æra, i all eve. Amen. Thank you.
sier han, det ei bisetting, så vil vi ha jordpåkasting her inne i kyrkja før vi går ut til bårebilen. Og da reiser vi oss, og så synger vi de to første versa av Fager kveldsol smiler. Herre, Gud er en Gud som frelser. Hos Gud, Herren, er det utveg fra døden. Herre Jesus Kristus, lat grava være en stad med von, i trua på deg som stod opp ifra de døde. I navnet åt Faderen og Sonen og den heilage ande. Av jord er du kommen. Til jord skal du verta. Av jorda skal du atter stå opp. Lova være Gud, vår Herre Jesu Kristi Far, han som i sin store miskunn har født oss på ny, til ei levande von ved Jesu Kristi oppståde fra de døde. Ta imot velsigninga. Herren velsigne deg og vare deg. Herren later sitt anlet lysa over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gjeve deg fred. Da synger vi de to siste versa på salmen.
Seieren følger våre faner, fram gjennom stormer og strid. Løft dem høyt i sterke hender, over vår jernhåre tid. Det er fedres dyre arv, de var trofast med. Der hvor slites menn og kvinner får sin frihetsfred. De gav kraft og pågangsmot når de gikk til slag. Seieren følger våre faner, arbeidsfolk slår lag. Seieren følger våre faner, kampluren gjaller på ny. Nå skal atte framtidsfolket samles fra bygd og fra by. Mennene fra harp og plog, verksted og kontor. Kvinnene fra hus og hytter, folk fra fjell og fjord. Hele folket er på mars, fram mot nye slag. Seieren følger våre faner, arbeidsfolk slår lag. Seieren følger våre faner, lytt til den jublende sang. Se det folket tok som tolker, arbeidets skapende trang. Bær mot fred og frihet fram, røde fanes brand. Vi går ut i dag og verge folkets fedreland. Mann og kvinne, vær på vakt, klar til stridens dag. Seieren følger våre faner, arbeidsfolk slår lag. Før nå de som skal bære kista ut kommer fram, så jeg har lyst til å si at ja, det står handsprit, og vi skal følge smittevernsregler. Og så er det sånn at vi kan gjøre våre kondolanser med å vise tegn på denne måten. Og så vil det være sånn også i disse tider at vi bærer ikke blomsten ut. Det blir to fra den næreste familien som vil bære to av buketter eller kransene ut til bilen. Og til utgang så vil vi høre da Amazing Grace. Og da kan vi reise, så de som skal bære kan komme fram.